Jeg står her med Dian, som er med i Guttas campus og er lærer. Og kan ikke du egentlig fortelle meg litt om hvem du er, og hva som gjorde at du ble med på dette frivillige prosjektet? Ja, jeg er da lærer, 29 år, jobber i Oslo-skolen. Fikk høre om dette fra min nærmeste leder, og synes det var et veldig spennende prosjekt, som plukker opp en gruppe elever, altså gutta, som er det største randet som faller ut da, av videregående skole. Og møtte opp på intervju med Omar, og fikk høre om et kjempeforsomt tilbud hvor vi ser mer enn bare eleven. Vi ser hele mennesket, og jobber den veien da, i stedet for den andre veien, med det bare det akademiske og faglige. Og at vi gjennom å finne strukturer for motivasjon og strategier for læring da, så er det det som måtte føre videre fram da. At, også, at det er ting de kan ta med seg videre i livet da, etter utenom skolen. Supert. Og vi har jo vært her i dag og introdusert dere for vårt produkt AppWriter. Ja. Har du noen tanker om det, om hvordan det kan brukes i forhold til undervisningen og i forhold til guttene og hjelpe dem? Det er jo teknologisk da, og det tror jeg er noe som de fleste dagens unge mestrer veldig godt. Samtidig så er det veldig mange som har utfordringer med å lese og skrive vansker, og det er, synes jeg AppWriter er et veldig spennende og godt produkt som både kan hjelpe elever som er svake med dysleksi i forhold til å få opplest tekst, få hjelp med skrivingen sin. I tillegg så kan det gjøres på forskjellige språk, så det dekker imot et større område enn bare norsken. Da. Det er både nynorsk og engelsken, og for det er spansk og tysk også, som er de store språkfagene i skolen. Da. Så jeg føler at det er noe som er veldig spennende, og som kan være til god hjelp for elevene. Ja, supert. Da sier jeg bare tusen takk for intervjuet.